Heidi Weng gikk førsteetappen for Norge, og hun vekket oppsikt i VGTV-studio underveis i løpet. Først for måten hun kom seg ut av løypa på. Ja, der Heidi Weng sterk. Og for det andre, på måten hun vekslet på. Det så ut som du slet med å finne Ingvild på vekslingen der. Ja, jeg så bare ut en rød drakt, og da så jeg feil. Jeg så Russland. Så du bytta spor for å finne russeren? Ja, jeg måtte jo bare, wow, hvor er du? Men det gikk bra, så det var jo greit.